fort. Litt. Vennen din snakker. Vennen. Norsk. Snakker godt norsk. Hun snakker godt. Hun snakker godt engelsk. Godt. Jobb. Engelsk. Hvorfor snakker? Hvorfor snakker? Journalisten. Så fort. Snakker. Det er søsteren. Det er søsteren. Det er søsteren min og partneren hennes. Det er søsteren min og partneren hennes. Det er søsteren min og partneren hennes. Det er ikke så det. Ikke så lett. Broren hennes spiser. Broren hennes spiser ikke frokost. Jeg synger. Jeg synger nesten. Hver dag. Hva er morsmålet? Hva er, hva er morsmålet ditt? Ditt. Han snakker. Han snakker litt tysk. Datteren min snakker. Datteren. Fransk. Snakker fransk litt. Jeg synger, synger nesten hver dag.